President, jeg vil først gjerne takke komiteen for samarbeidet i de her to sakene. Og som presidenten redegjorde før, så behandler vi gjennom denne proposisjonen fra regjeringen både forslag til vedtak om samtykke til godkjennelse av EØS-komiteens beslutning nummer 22-2018 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordning 910 fra 2014 om elektronisk identifikasjon og tillitstjeneste for elektroniske transaksjoner på det indre marked, samt lov om gjennomføring av EUs forordning av elektroniske identifikasjon og tillitstjeneste for elektroniske transaksjoner i det indre marked, lov om elektroniske tillitstjeneste. President, Nærings- og fiskeridepartementet foreslår i denne proposisjonen en ny lov for å gjennomføre Europaparlamentets og rådsforordning vedtatt der allerede i 2014. Forordningen skal legge til rette for økt elektronisk samhandling mellom næringsdrivende, borgere og offentlige myndigheter på tvers av landegrensene i EU-EØS, og dermed sterkere økonomisk vekst i det indre marked. Forordningen erstatter tidligere e-signaturdirektivet. Forordningen legger til rette for økt elektronisk samhandling mellom næringsdrivende, innbyggere og offentlige myndigheter på tvers av landegrensene i EU-EØS. Forordningen utvider området for reguleringer av elektroniske tillitstjenester sammenlignet med hva e-signaturdirektivet omfatter, og styrker dagens regler om elektronisk signatur. Harmonisering av krav til flere typer tillitstjenester kan gjøre det enklere å tilby sånne tjenester på tvers av landegrensene. Videre kan strengere krav øke tilliten blant brukerne. Forordningen legger også til rette for at e-ID-løsninger som oppfyller visse betingelser skal kun benyttes på tvers av landegrensene. Denne proposisjonen, president, er utarbeidet i samarbeid med Kommunal- og Moderniseringsdepartementet, som er ansvarlig for oppfølgingen av forordningens bestemmelse om gjensidig anerkjennelse av e-ID, e-signatur og elektroniske segl i offentlig sektor. Departementet anser at forordningen er et viktig verktøy i digitaliseringsprosessen, og at den vil bidra til å skape trygghet og tillit på nett. Det nye regelverket skal sikre et felles europeisk rammeverk for regulering av elektronisk signatur og tillitstjeneste, og fremme samarbeid på tvers av landegrensene i EU-EØS. Økt bruk av elektronisk kommunikasjon på tvers av landene skal gi en mer effektiv samhandling, og på den måten forventes forordningen å bidra til sterkere økonomisk vekst i det indre marked. President, jeg vil også gjøre oppmerksom på at underveis i vår behandling av lovforslaget, så ble komiteen gjort oppmerksom på at det ved en inkurie var blitt brukt begrepet informasjonssikkerhetstjeneste i lovforslaget, og ikke begrepet tillitstjeneste. Begrepet informasjonssikkerhetstjeneste ble benyttet da lovforslaget var på åpen høring, men begrepet tillitstjeneste ble senere vurdert å være mer dekkende og språklig mer forståelig. Begrepet tillitstjeneste er benyttet gjennom hele proposisjonsteksten, men ble ikke endret i selve lovforslaget. Den endringen har næringskomiteen tatt inn her.